Hei og velkommen til digital bootcamp for kreftbehandling. For mens manges fokus er på korona, så skjer det også en rivende utvikling innen behandling for kreft. Og det er fokuset vårt i den neste timen. Jeg heter Siri Lill Mannes. Jeg skal være programleder for denne bootcampen. Og en bootcamp, det er jo en treningsøkt. Så vi har lagt opp programmet på samme vis. Vi skal ha oppvarming, diagnostikk, vi skal ha behandling og tilgang til det, og vi skal ha fokus på fysisk trening. Og da har vi funnet oss en skikkelig spreking til å lede den fysiske delen. Takk. Yngvar Andersen. Og for å bare gå rett i gang og få opp pulsen, Yngvar, vær så god. Tusen takk. Altså, det er jo sånn at det er ganske mange av dere nå har, som har vært på jobb, det har satt i ro i dag. Nå kan det reise dere opp det som kan. Hvis ikke du kan reise deg opp, så er det likevel en god mulighet å være med både på oppvarmingen og på høgpulsen og avspenningsstyrketrening som kommer senere. Da sitter du på stolen sånn som dette her, tar armene opp og jobber med å få strekt skulderbladene og trekke deg mest mulig sammen. Så bare følg rytmen nå til oss som er så heldige å kunne stå. Så det dere nå er å ta ganske lang avstand mellom beina, bakre kne, nærme seg bakken så mye du kan. Så langt ned som du kan altså. Og så tar vi hendene opp, så langt det går, og presser hofta fram, for det hoftene som lider kanskje aller mest når vi sitter mye i ro. Nå ser jeg rett fram på deg. Hvis du nå kjenner at du har full kontroll, så ser du opp i taket, for å få en enda bedre strekk i hofta. Så skifter vi siden. Er dette bra, eller? Da tipper jeg. Altså motsatt, og du som sitter i stolen, du teker hendene bak og trekker skulderbladene sammen. Vi presser hofta fram, trekker skulderbladene sammen, ser du opp mot taket om du kan, og bytter fot. Vi gjør en sånn til nå. Og mens vi gjør denne, som nå har begynt å bli vant til, skal jeg bare forklare kort hva du kan la deg inspirere direkte til neste arbeidsdag i forhold til hva vi driver med på denne bootcampen. En til nå. Da legg inn 2 minutter, sånn som vi gjør her i dag. Dette her er på en måte en arbeidsdag i miniatyr. Så føler jeg at du får til 2 ganger 4 minutter i løpet av arbeidsdagen din, så kan jeg garantere deg når du gjør det, at du får lyst på mer aktivitet på ettermiddagen. Er ikke det strålende? Ok, i stolen eller stående nå så roterer vi litt. Det er vidunderlig for ja, kropp og sjel, men det er også rett og slett en fantastisk måte å hjelpe til at du ikke får plage i rygg, skuldre og nakke. Ingen garantier, bare bli med meg og roter nå, men sjansen for å unngå trøbbel, den er større. For de siste 15 sekunder nå, i stolen, eller oppe på beinet, så kan du gå litt lenger ned. Kjenner i alle fall deg bare en gang at pulsen går opp. Og de siste 5 sekunder nå, så får vi store bevegelser, vi går langt ned, og der er vi ferdig med de første 2 minutterne. Ta den med deg og bruk den allerede på neste arbeidsdag, neste sjans. Jeg lover, det blir en suksess. Bra, ja. Flott, Yngvar. Og der røper du allerede med de bevegelsene du gjør der, at du har vært en god diskoskaster. Du er faktisk norgesmester i diskos. Takk, jeg visste det var lyst til å gjøre den der. Men det er ikke derfor du er her nå. Du er aktiv mot kreftambassadør, og du har jobbet masse med kreftpasienter. Hva betyr trening for deg slik du ser det? For alle som har kreft, for alle andre, så betyr trening alltid noe positivt. Det kan bety vanvittig mye her og nå, men det betyr alltid i alle fall litt grann. En blir ikke lykkelig, en blir ikke glad, men en har det litt mindre tungt, hvis en har det tungt, når en har bevegt seg i et par minutter, eller enda bedre en halvtime. Så det betyr alltid noe positivt. Og du blir med oss videre. Det er ikke den siste fysiske økten vi skal ha i denne bootcampen. Tusen takk for nå. Og så skal vi inn i det faglige. Og vi har snakket om oppvarming. Diagnostikk er jo en slags oppvarming til behandling. Det å finne ut hva er problemet så presist som mulig, og vise hva er den beste behandlingen. Det er noe av området der det skjer aller mest nå i kreftbehandling. Og vi skal ha med oss en av de som er hands-on på feltet. Han er sjef for kreftavdelingen ved Sykehuset Østfold.
Han også kåret til årets onkolog tidligere, tar godt mot han, Andreas Stensvold. Tusen takk, Andreas, for at du stiller opp og får plass her på medisinballen. Ja. Ja. Du kjenner status på hvor gode vi er på diagnostikk i kreftbehandling. Hvordan er den statusen? Som generelt så er vi relativt gode i Norge på kreft. Vi er en av de beste landene, men vi ligger litt etter. Vi ligger etter de skandinaviske landene som vi pleier å sammenligne oss med, Danmark og Sverige. Hva er det vi ligger etter på? Det er diagnostikk. Vi er ikke flinke nok til å ta i bruk persontilpasset medisin. Hva er persontilpasset medisin? Jo, det betyr at vi kan skreddersy mer behandling ved å bruke nøyaktig diagnostikk og kanskje velge en behandling som opprinnelig er godkjent for eksempel brystkreft på en prostatapasient, for der ligger feilen på kreftcellenivå. Ja, vi tenker litt gammeldags. Vi tenker nok litt gammeldags. Det har jeg vært en av pådrimmerne for å gjøre noe med. Og det som er spesielt i Østfold, så ligger vi jo litt dårligere an enn resten av Norge. Da har jeg sagt, når befolkningen er sykere, så må helsevesenet være litt bedre for å kompensere det. Så da har vi prøvd å være litt i front. Vi er ikke et universitetssykehus, men vi kan gjøre mye med de ressursene vi har. Vi kan utfordre. Det er det vi har prøvd å gjøre. Vi har prøvd å si ja til pasienter, eller tilby pasienter behandling, mer skreddersydd, og dette passer for noen, og ikke for alle. En av de som har hatt nytte av en litt mer skreddersømtilnærming, han er med oss. Han har vært din pasient, han heter Kjetil Nerland. Ta godt imot han, Kjetil. Kjetil, din historie, den illustrerer det Andreas forteller om her, med det å tilpasse behandling til den typen sykdom du har, og deg personlig. Hva er det som er spesielt med deg når det gjelder kreftbehandling? Ja, spesielt. Altså, jeg har vært igjennom veldig mange av de tradisjonelle behandlingsformene. Operasjon, stråling, cellegift, hormonbehandling, og har jo oppdaget på hvert sted at de ikke virker så veldig lenge som man må. Man møter skuffelser liksom stadig vekk, og så jobber man seg opp igjen, og så får man da nye forsøk. Jeg var jo ferdig med cellegiftbehandlingen for halvannet år siden, og da hadde jeg umiddelbart stigende PSA. Så hadde jeg høsten før hatt en genutredning som viste at jeg hadde en genfeil som er felles med en annen kreft. Og som da gjorde det mulig å i hvert fall starte et lite individuelt klinisk forsøk på meg. For å se om den medisinen virker. Ja. Og den jobben der, Andreas, der var du involvert. Hva var det du gjorde? Nei, det vi gjorde var at Kjetil, han er litt unik. Da valgte vi å gjøre en ekstra analyse på kreftcellene hans og se på, finnes det muligheter? Og så fant vi ut at her var det en genfeil som, og så hadde en medisin som var da på vei til å bli godkjent, og ble godkjent for et annet sykdomsløp. Og da hadde vi tilgang til den medisinen, og så hadde vi en diskusjon. Og dette er viktig at vi gjør faglig gode vurderinger internt. Vi hadde en diskusjon internt, både blant overlegene mine og litt eksternt. Og så i samråd så valgte jeg å starte med en skreddersydd medisin som er godkjent for årekreft, altså underlivskreft og stamme. Ja, og dette er ikke bare. Det å ta en behandling som er godkjent i et annet løp, og gi det til en pasient som på en måte har en annen type kreft. Og det er det vi kaller off-label-behandling, og det gjør vi innenfor kreft relativt ofte. Vi gir behandling som er godkjent på en indikasjon til en annen gruppe. Jeg har gjort amerikanske studier som viser at off-label-behandling, altså når vi gir det utenfor indikasjon, at det gjør man opp mot 30% i USA. Ja, dette er vi vant til, men vi er også nøye på da å kontrollere pasientene, for dette er viktig at det skal være trygt, så trygt som overhovedet mulig. Og her var denne gentesten som du var igjennom, den var viktig, for den avslørte at du hadde en genfeil, ja, som gjorde at du kunne ha nytte av denne behandlingen. Hva nytte fikk du? Av behandlingen? Ja, av denne off-label-behandlingen? Ja, nei, altså det.
denne PSA-en, som jo er markøren igjen for i hvert fall fremskreden prostatakreft. Den var den også høy etter cellegiftbehandlingen. Og i løpet av 4-5-6 uker så var den veldig langt ned faktisk. Den var nede på 3, den hadde vært 25. Og det var forholdsvis lite bivirkninger. Så sånn sett så er det jo, ja, det er jo lite gøy å ha kreft, men det er jo fortsatt gøy å leve lenger, tenker jeg. Så hvis man skal snakke om morsomt da, i den grad det er mulig, ja, så er det i hvert fall en fin effekt av den. At jeg for det første slapp å starte på ny cellegiftbehandling, som allerede hadde tæret litt på meg. Så dette her med å ta en slik gentest, bør alle pasienter få det? På sikt så tror jeg det er sånn vi kommer til å angripe kreftsendingen. Det er faktisk nå ikke så interessant om det er prostatakreft, eller lungekreft eller brystkreft for denne skyld, men hvilke egenskaper kreftcellene har, og behandle utifra det. Og det har jeg prøvd å legge til rette til, og vært primus motor, i hvert fall i vårt område, også deler av Helse Røst. I hvert fall push på at vi tenker i den retningen. For det er, for pasientene er ikke det veldig interessant. De ønsker en behandling som gir effekt. Og jeg pleier å si at den dyreste behandlingen er det som ikke virker. For da påfører jeg pasientene bivirkninger, og jeg på en måte sløser på penger fra samfunnet. Jeg har vært opptatt av at vi skal ha mest mulig helse ut av hvert krone, så vi må lage individuelle løp. Og så har vi jo mulighet til å spare på en del ting, og det har jeg prøvd å få til i Østfold. Vi har noe som heter LIS-anbud, hvor vi velger det billigste når det er hensiktsmessig. Det er, mine overleger vet veldig godt at jeg går rødt hvis de ikke har en god begrunnelse for å velge det billigste når det er det alternativet. På sånn sett så har jeg kunnet gi Kjetil og en del andre pasienter som alle har sagt nei til, men vi mener at det har vært etisk riktig å prøve. Og så har vi vært veldig opptatt av livskvalitet. Det er, for en god del pasienter er det livskvalitet som er det viktigste. Og du, Kjetil, har vært i jobb store deler av denne perioden? Ja, jeg var tilbake i jobb i mai i fjor. Jeg var jo sykemeldt under cellegiftbehandlingen. Og så har jeg vært tilbake helt eller delvis siden. Nå er jo da sånn at den behandlingen ikke virker lenger, så vi må jo finne på noe nytt smart. Men jeg vil tilbake igjen i jobb. Det er god økonomi også. Ja. Ja. Livskvalitet så er det jo da kontra livskvantitet. Ja. Og vi må hente inn en som faktisk sitter da med denne knallharde prioriteringen mellom kvalitet og pengesekk. Og vi har med oss Jan Frick, ta godt imot han. Velkommen Jan, du er både fagdirektør og viseadministrerende direktør i Helse Sør-Øst. Og det høres ut som det kan by på store utfordringer når du både skal verdsette kvaliteten og du skal se på budsjettene. Først av alt, hva er du mest fornøyd med i slik opplegget i dag? Prioriteringene, diagnostikk? Jeg synes vi har fått først et veldig godt helsevesen i Norge, hvor vi har en ordning som er slik at når vi innfører ny behandling, så får alle tilgang til den. Det er en viktig kvalitet ved det norske systemet. Og vi gjør grundige undersøkelser og vurderinger av behandling som utføres for å si at det er sikkert og trygt, og at det også er nyttig for pasientene. Så det er bra. Og så ser vi at verden endrer seg, sånn som Andreas Stedtholm peker på her, og som Kjetil også kan berette om selv. At vi går inn i en verden nå, hvor det å gentype, det å diagnostisere bedre, blir viktigere og viktigere, og at vi ser andre ting, at vi ser andre typer sykdomsfellesskap, om man vil, på et biologisk plan, enn det vi trodde før. Hva er den største utfordringen for deg da, som sitter og skal prioritere her? Altså, noe av utfordringen er at vi baserer vurderinger av nytte ved behandling på sykdomskategorier, altså for eksempel prostatakreft som diagnose, og så vurderer vi nytten av den behandlingen for den gruppen. Så vil jeg nok si at når vi nå vurderer også behandling, så tar vi med oss en del gendiagnostikk inn i det. Så vi er veldig bevisst at det finnes undergrupper av ulike sykdommer som tar hensyn til, og at noe behandling kan innføres for en undergruppe av pasienter som har en viss
genprofil. Da. Men det er klart at her vil jo på en måte behandlingsfronten alltid ligge litt foran oss, og det er alltid viktig å vinne ny kunnskap. Og vi lærer også mer og mer om kreft, og vi lærer også mer og mer om hvordan genprofilen er assosiert med sykdom og prognose. Men er du enig med Andreas i at vi ligger litt bakpå i forhold til de andre nordiske landene? Ja, altså det har Andreas helt rett i. Altså vi har et syke igjen for å komme på høyde med de andre nordiske landene, særlig når det gjelder diagnostikk. Så vi har tenkt mye godt på persontilpasset medisin, skrevet mye godt, men vi har enda til gode å få etablert et godt system og kan si utvidet det diagnostiske repertoar som vi trenger for å identifisere kan si, pasientene på en god måte. Og det jeg synes er gøy med min jobb er at jeg kan være med og ta noen beslutninger nå på at vi bygger opp et sånt system. Så det vil jeg si er... For nå satser dere, nå kommer det penger på bordet. Ja, altså vi har jo fått et oppdrag av vår eier, Helse- og omsorgsdepartementet, om å bygge opp diagnostikk, og vi har jobbet en del med å planlegge det på en god måte. Så vi har lagt styrker nå diagnostikken med 50 millioner kroner, bygge opp kapasiteter i alle regionene. Og vi har også etablert et fagnettverk for persontilpasset medisin, som gir en faglig overbygning over dette. Og så er feltet fullt av etiske problemstillinger, og der må vi ha med oss en ekspert på det. Professor i medisinsk etikk, Jan Helge Solbakk. Velkommen til oss. Vi har applaus til han. Hvis vi skal se på dette her litt kritisk, det systemet har. For nå har både Andreas og Jan her sagt at vi ligger faktisk litt bakpå på diagnostikken. Hva ser du er det etiske problemet her? Norske helsemyndigheter er litt lettskremte i forhold til persontilpasset medisin. Når man får et gjennombrudd, eller får veldig god effekt på en pasient, så blir de redde for pengekassen sin. Det er nok riktig at det er et ideal i Norge at vi har likebehandling i hele landet, men når det gjelder avansert kreftbehandling, så var det jo VG som klarte å dokumentere at det er store forskjeller mellom de ulike regionene, også når man ser bort fra forskjellen i antall pasienter i de ulike regionene. Jeg må spørre Andreas, er det rett i forhold til ditt inntrykk? Er det store forskjeller i dag? Det er jo dessverre store forskjeller i helsevesenet, og det er en av grunnene til hvorfor jeg var opptatt av å bygge opp kreftenheten i Østfold, som lå veldig, veldig dårlig. Vi har geografiske forskjeller i Oslo, mellom øst-vest. Vi har forskjell mellom regionene, det vet vi jo. Vi har et unntaksregelverk som vi kan søke på, hvor det har vært veldig mye nei i visse regioner, som jeg har vært opptatt av og vært fortvilet på. De hører at Andreas, du omgås de som er ressurssterke. De ressurssterke har jeg veldig lite sett, som kommer til en vurdering hos meg. Dette er en vanlig mann, og da er det ikke så veldig, om de har startet privat eller ikke, dette gjør man. Når man blir alvorlig syk, så tror jeg vi skal innse at da ryker prinsippet til nesten alle. Da ønsker de å leve lengst mulig, og da må vi legge til rette på en best mulig måte og mest mulig rettferdig. Det har jeg vært opptatt av. Ja. Og da opplevde de det som kanskje som Kjetil opplevde, at spørsmålet om en gentest blir aktuelt. Det kan gi mulighet for persontilpasset behandling. Hva tenker du etisk? Bør alle ha den retten? Altså, gamle er i stort sett at rettferdig behandling betyr at like tilfeller skal behandles likt. Det burde tilsi at alle kreftpasienter som et minstemål fikk lik tilgang til mulige genetiske tester som kan ha betydning for videre behandling. Men så la Aristoteles til. Det er også rettferdig at ulike tilfeller skal behandles forskjellig. For å ta et eksempel. Hvis vi har 100 pasienter med tykktarmskreft, så kan det være at bare 3 av disse pasientene kan ha nytte av for eksempel immunterapi. Men da er det i rettferdighetens navn rettferdig at de skal få tilgang til denne behandlingen. Det er rettferdig i forhold til de 97 som da viser seg å ikke treffe på gentesten. Ja, er det så enkelt, Jan, at hvis du faktisk er heldig med genetikken her, for å si det brutalt, så må du få den behandlingen?
Ja, så jeg veldig enig i den beskrivelsen at persontilpasset medisin handler om å identifisere de 300 og skåne de 97 andre for behandling som ikke er nyttig for dem, og som også kanskje koster ganske mye. Og hvis vi kan finne de tre, så kan vi også måle etter behandlingen på sånn måte at vi bruker ressursene godt. Hvor god er vi til å finne de tre i dag? Nei, det er det som er dilemma her, sånn, og som synes også er et viktig poeng at vi må ruste opp diagnostikken. Det er nøkkelen til persontilpasset medisin, det legger grunnlaget for behandling. Så det må vi bygge opp, og det må vi sørge for å bli likt. Og det som jeg nevnte i sted, det er en satsing for å få det til. Det, så vil jeg si at det som skaper et etisk dilemma, det er å vite at det kan være 300 som kan ha nytte. Og hvis du ikke klarer å identifisere de tre i forkant, så er spørsmålet, skal du påføre 97 andre behandling som kanskje ikke er nyttig for dem? Og skal du bruke de ressursene samlet sett, som blir kanskje ganske kostbart da, for å på en måte treffe de tre? Det er liksom det dilemma, synes jeg, som vi ofte står i, og når skal vi på en måte si at ok, vi satser på denne gruppen, og når skal vi si at her burde vi hatt enda bedre diagnostikk, her burde vi hatt enda bedre tester som kunne peke på de tre. Og hvis vi da finner de tre, og det viser seg at for eksempel høy alder er en dimensjon, altså det er en person som kan ha god nytte av dette her, men uansett er tilårskommen. Andreas? Det synes jeg er vanskelig, det må jeg ærlig si. Jeg har fått et kjeft for det, for jeg har av og til sagt at jeg tror vi driver og overbaner de sykeste i Norge, og de aller eldste. Det mener jeg, og det ser jeg, og jeg har vært opptatt av innenfor min område, at vi ser på hvordan behandler vi de siste tre månedene for å lære av det. Og så driver vi underbehandler en gruppe, og ofte det er de som skiller seg vesentlig grad fra de andre. Det har jeg vært opptatt av. Og så er jo alder, det er vanskelig. For det er individuelt. Du kan ha en 60-åring på min poliklinikk som fysiologisk sett, eller kroppsmessig er som en 80-åring. Og du har en 80-åring som kommer syklende i min poliklinikk, som da vil være nærmest som en 60-åring. Så du må gjøre individuelle vurderinger. Men dette faktisk sitter jeg og snakker med pasienten. Ja, nå er du 87 år, du har litt hjertesvikt, du har litt begynnende, kanskje dårlig hukommelse. Hvordan skal vi gestalte livet ditt den siste perioden? Og det doktoren har gjort hele tiden, vi har alltid prioritert. Det gjør jeg hele tiden i min kliniske hverdag. Det er også som avdelingssjef, jeg har et budsjett jeg må forholde meg til. Og her er det mange etiske dilemmaer i den nye kreftbehandlingen. Og et av de er jo veldig aktuelt akkurat nå, det er at hvis det finnes en behandling som legemiddelindustrien er villig til å gi gratis til enkelte pasienter, skal de få den, eller skal de ikke få den? Og der har Beslutningsforum nå sagt at der blir det strammet inn. Og du er også involvert ved at du leder Bestillerforum, som forbereder sakene til Beslutningsforum. Ja, hvorfor gir en ikke muligheten til gratis behandling til den pasienten? Det er et godt spørsmål. Jeg er medlem i Bestillerforum, som jeg jobber tett på de sakene. Ja, det var en beslutning i februar 2018 om at man ønsket å innføre noen regler for de selskapene som ønsket å tilby gratis medisin. Det som ofte kalles compassionate use. Og det som var erfaringen da, den gangen, var at her ble det også en forskjellsbehandling. At det var et tak gjerne på hvor mange som kunne få, og at det var noen som fikk. Og andre som da ikke fikk. Og det man da sa var det at hvis man skal tilby dette, så skal alle som kan ha nytte av den behandlingen ha tilgang til den. Så sa man også noe om at man forplikter seg til å levere den medisinen, også selv om det skulle vise seg at den ikke ble innført. Og det er klart, dette er strenge krav. Det har vi jo skjønt at legemiddelfirmaene synes er strenge krav. Og ideen var at vi får jo se på hvordan dette har gått, men tanken var å sikre og fremme likebehandling, og fremme det også på forutsigbarhet. Likebehandling høres jo veldig bra ut, Jan Helge. Altså, vi ser jo gang på gang når det er da pasienter som har positiv test og kan være kandidat for immunterapi, så bremser de med pengesekker. De vil ikke. Og så skjuler vi seg bak det såkalte unntaksordningen, som heller ingen til dags dato har vært i stand til å
fortelle hvordan skal denne ordningen tolkes. Den tolkes vilt forskjellig på ulike nivåer i ulike regioner. Den fungerer ikke, men den brukes som en skalkeskjul. Og denne debatten, den står dere midt oppi, og den skal få gå videre uten oss. Men Kjetil, til slutt. Det er en ting du har gjort som har hjulpet deg i dette behandlingsforløpet, og det er trening. Hva har trening betydd fysisk? Nei, da, altså, Andreas har jo hele tiden sagt at det er en liten del av deg som er syk. Du har nok så mange millioner, milliarder, millioner celler som er friske, så jeg har forsøkt også å jobbe med de. Så jeg har et omaktivt. Det er en understatement. Du har gått, er det 100 kilometer på ski? Nei, jeg gikk på hormonbehandling for 2-3 år siden, så gikk jeg 1000 kilometer i løpet av vinteren. 1000 kilometer? Jeg må ut nå, i hvert fall en gang i uka, og gå en 4-5-6 timer i skolen. Fordi at det viser at jeg, altså hvis jeg orker det, så kan jeg ikke være så innmari syk. Vi skal hente inn igjen en mann som er like glad i trening som du, Kjetil. Yngvar skal få kjøre en ny økt. Tusen takk til panelet. Bra! Det er jo utrolig mye bra som blir sagt her, og det er jo om å gjøre det å være mest mulig skjerpet, sånn at du som nå ser på, får med deg mest mulig det som skjer. Og du som kan reise deg opp nå, du gjør det, eller så blir du sittende, du kan likevel være med. Og bare følg meg nå. Vi går så nære bakken med fingertuppene som mulig, kommer du helt ned, supert, hvis det ikke er strålende dag. Og så retter med hendene i været. Og sitter du på stolen, så søker du mot bakken med fingertuppene, og hendene i været. Vi toucher nesten, eller helt ned, og går opp. Nå skal vi ha en sånn mikrohøgpulsøkt. Det er ikke mange minutter når det snakker om. Jeg kan ikke garantere at du får voldsomt mye bedre kondisjon i dag på onsdag ettermiddag. Men at du i dag, og ellers når du gjør noe lignende, vil oppleve at hverdagen eller livet er hakket bedre, mindre stressende, mindre tungt, eller i beste fall, enda mer fantastisk. Når du har det bra, så kan det jo bare bli enda bedre. Sånn er det. Jeg snakker aldri om lykke eller glede med trening. Det kan være en fantastisk bieffekt, men at vi har det litt bedre, det er det ingen tvil om. Ok, kan du det, så øker du tempoet litt grann nå. Og har du ikke kommet helt ned i gulvet, så begynner du nå å merke at du er litt mer fleksibel, så du kanskje kommer litt nærmere eller helt ned i nå. Og de siste 20 sekundene med denne øvelsen, før vi går over til neste, hvis du vil, hvis du kan, hvis det er trygt, så toucher du gulvet og hopper opp, ok? Eller så fortsetter du som før, ikke kjenn noe press. Nå er du jo kanskje helt alene der hjemme, så det er jo ingen grunn til å gjøre det. Men kan du hoppe, så hopper du 2 ganger til, for vi har 5 sekunder igjen. 3, 2, 1, og der. Rister litt løs. Slinger litt på kjakene, det er veldig bra i en travel hverdag. Hjelper på at ikke nakken blir så anspent. Hvis kjeven er avspent, så blir nakken mindre anspent. 20 sekunder nå, enten i stolen, enten stående med armene sånn, eller i full sprint på stedet, så leker vi at vi er Usain Bolt, og vi springer 200 meter nå på litt under 20 sekunder. Innta plassene, klar og kjør der, kom igjen! Ja, jeg har veldig gode bein nå, kjenner jeg, så jeg kjører på med det jeg har. Men du, det er like bra å kjøre sånn som dette her, eller å sitte i stolen. Kom igjen! Jeg merker i alle fall at det svetten spruter her nå. Og vi har 10 sekunder igjen! Kom igjen! Vi suser mot mål! 5! Kjenn, du har 45 kilometer i timen nå, og der! Nei, jeg synes dette her er fantastisk moro. Det er ikke det sikkert at du gjør det. Men jeg håper nå at du er ekstra klar for neste runde, for det kommer mye bra nå også. Takk skal du ha, Yngvar, og pulsen min, den er iallfall blitt ganske høy, bare vi slår på det faktisk. Men vi skal holde oss i dette intense leiet, for nå skal vi over til selve behandlingen. Og hvordan skal vi henge med alle disse nye metoderne og tilbudene som kommer? Hvordan skal Norge klare å henge med i presisjonsbehandling, blant annet? Det er mange som er opptatt av det, og Statens helsetilsyn, de har blant annet advart mot at vi kan få situasjoner der pasienter har rett til nødvendig helsehjelp, men ikke nødvendigvis rett til behandling som virker best. Og da har jo fagmiljøet for kreftbehandling i Norge samlet krefter,
om et initiativ som heter IMPRESS, og det skal vi høre mer om. Kjetil Taskehjell står i spissen for arbeidsgruppa. Ta godt imot ham. Jeg vet ikke om du også rakk å bli svett, Kjetil, av denne treningsøkten her. Blir svett av å se på det. Men du er midt i et stort arbeid, og det krever også masse energi. For i tillegg til å være leder for Institutt for kreftforskning ved Oslo universitetssykehus, så er du i arbeidsgruppen for dette IMPRESS-initiativet. Hva er det? Det var noe som startet i Oslo universitetssykehus når vi gjorde en analyse av hva skal til for å komme i gang med presisjonsmedisin. Hvordan skal vi flytte det framover, det med individtilpasset behandling. Og da fant vi ut at det var egentlig tre ting vi måtte få opp i diagnostikkplattformene rundt i Norge som skal til for at pasienter kan få molekylærkreftdiagnostikk. Så vi rekrutterer så mange kliniske studier som vi kan, som har den tilnærmende, bruker den diagnostikken også. Og så må vi jobbe parallelt med å få dette gradvis over i ordinær klinisk praksis. Og da vi var ferdig med det i fjor sommer, og analyserte hvordan vi kunne gjøre det, så startet vi det arbeidet med å se kan vi få til det. Vi har to nasjonale møter, bottom-up-initiativ med fagmiljøene. Det har vært stor enighet om hvordan vi skal gjøre det. Og vi har en parallell dialog med HOD og regionale helseforetakene som har ført til at det allerede har utløst en god del midler som Jan Frick sa. Vi skal i gang med den typen diagnostikk nå. Det blir et nettverk vi ruller ut i Norge, så har vi jobbet med å se om vi kan få til en stor klinisk studie som er veldig nær behandling. Det er den studien som heter IMPRESS Norway. Hva er det først og fremst dere fokuserer på der? Det vi skal få til er et offentlig-privat samarbeid, hvor vi har offentlig finansiering til å gjøre store klinikstudier, og hvor det er med mange industribedrifter, hvor vi bruker et sett med regler, hvor vi undersøker den molekylære diagnostikken for å finne ut hvilket medikament er best å være enkelt pasient av de som er medikamentene som er med inne i studien. Ja. Vi har jo tradisjonelt vært litt sånn forsiktige med sånne offentlige, private samarbeid i legemiddelindustrien i Norge. Er det på vei mot et lite skifte der nå? Jeg tror det. Den dialogen har gått bra, synes jeg i hvert fall. Så jeg tror vi dytter på det for at vi skal få til et sånt skifte både fra offentlig og privat side. Ja. Men vi skal straks hente inn en som er fra privat side her. Men først, hva er nytten for pasientene i IMPRESS-studien? Dette er en studie som er laget etter modell av studier som går i andre land. Det er gått en sånn studie i USA, det går i Nederland. Alle de nordiske landene prøver å rigge tilsvarende studier nå. Så hvis vi klarer det, så er vi liksom der de andre nordiske landene er. Da. Og i Nederland så har de sett at de, i den studien de har der, når de har med nok industribedrifter og nok medikamenter, så finner de et ekstra medikament utover det som er ordinær behandling til halvparten av pasientene som får molekylær kreftdiagnostikk der vi er i dag. Så har ca. en tredjedel av de pasientnytte på den måten at det er en livsforlengende effekt som man da måler. Det er de foreløpige resultatene fra to år med en sånn praksis i Nederland. Så ser vi når de starter i Danmark nå, så ser vi også noen andre ting. Det at pasienten skal ha sine egne prøver for å kjøpe diagnostikk selv, det er blitt borte i Danmark. Og det at man søker om å få behandling utenfor protokoll, har også blitt borte i Danmark. Så hvis vi kommer dit, så tilsier jo det at det er en, du kan si det er en trippel vinn. Pasientene får noe mer. Fagmiljøen på offentlig og privat side får dokumentert noe, og man får også ned i konflikten eller den støyen som er fordi det er udekket behov der, da, kanskje. Ja, ja. Og dette er jo spesielt å rette mot pasienter som ikke har andre behandlingstilbud, der en har brukt mulighetene som er... Dette er for pasienter som har brukt opp andre behandlingsmuligheter, som har en litt avansert kreftsykdom, hvor dette kommer i tillegg til de ellers får behandling. Mm. Vi skal ha inn en kar til som er opptatt av både det du gjør og problematikken med behandling, eller gjør strategiarbeidet for kreftbehandling i Merck. Ta godt imot Steinar Thoresen. Velkommen, Steinar. Jo, takk. Først må jeg si at du har jo ansvaret for Norden og Nederland, ja, i dette arbeidet i Merck.
Hvis du sammenligner de landene, hvordan ligger vi an i Norge? Ja, det spørs hva du sammenligner med når det gjelder selve totalbildet av kreft, altså overlevelse av kreft, så ligger det jo bra an i Norge. Det ble jo sagt innledningsvis her, og det er riktig. Ja. Men når det gjelder for eksempel kliniske studier innen kreft, så ligger vi langt bak for eksempel Danmark og Nederland. Og kliniske studier, det nevnte akkurat Kjetil, så noe en må løfte fram og satse mer på. Hvorfor er det så viktig? Jeg tror det Kjetil nevner er et godt eksempel på hvordan man bør gripe det an, og et eksempel på samarbeid mellom offentlig og privat sektor. Men jeg tror det bør være et sånn helsepolitisk mål at kliniske studier bør være en del av den ordinære kreftbehandlingen, slik at alle pasienter som har fått en kreftdiagnose og som er ferdig med sin behandling, bør få tilbud om en klinisk studie. Vi så at forrige pasient fikk off-label-tilbud, men hadde vi hatt en klinisk studie, så kunne pasienten gått inn i den. Så der bør vi være flinkere i Norge og ha et tilbud til alle pasienter når de er ferdigbehandlet med en klinisk studie. Det bør være et mål. Hva kan privatsiden gjøre bedre her da, for å spille offentlig sektor bedre? Altså, I ulike selskap så kjemper vi mot andre land for å få kliniske studier til Norge. Vi kjemper mot Brasil, Kina, India og så videre, så vi må bli flinkere selvfølgelig til å promotere Norge, og da må vi gå sammen med det offentlige for å få det til. Og det er klart det er tatt en del offentlige initiativ, det er laget en handlingsplan mot kliniske studier, og det gjenstår å se om den får effekt da. Men i Danmark hadde det voldsom effekt at helsedepartementet gikk sammen med UD for eksempel, promoterte Danmark utad, man gikk sammen med helseregistrene, og industrien lagde et samarbeid, og presenterte Danmark på en aktiv måte utad, og fikk kliniske studier fra de store selskapene. Så her har byråkraterne og politikerne også en stor jobb å gjøre. Ja, de har det, men de er på vei, og selv om det tar tid, og det er en lang vei å gå da, ja. Sånn som det er nå. Men vi må hente inn en som sitter med beslutningsmakt her, og hun er statssekretær i helsedepartementet, Frøydis Høyhjem. Ta godt imot, Frøydis. Og velkommen til oss, Frøydis. Jeg må si med en gang at du er statssekretær, men du er også kreftsykepleier. Dette er ditt felt. Ja. Og så hører du da bønn om mer satsing politisk for å få i gang kliniske studier og løfte det fram i Norge. Hva sier du til det? Ja, først vil jeg jo si at det er jo et fagfelt som jeg fortsatt brenner veldig, veldig for. Og som jeg jobbet med i mange, mange år i praksis selv. Og det er jo et felt som regjeringen er veldig opptatt av, pasientrettet behandling er jo regjeringen veldig opptatt av. Og det å få til et godt samarbeid, det er vi jo genuint opptatt av å få til. Og det er jo, vi er også heldige i Norge, man sier at vi har fagfolk og interesseorganisasjoner, pasientorganisasjoner som jobber og som brenner for saken. Så det ser lovende ut, så jeg tenker at den må jo inn her med drøftinger og se hva han kan få til. Dette private offentlige samarbeidet, hvordan ser du på det? Privat offentlig samarbeid, det kan jo komme veldig godt ut av det, som det er sagt her tidligere. Og jeg tenker at dette her må drøftes videre, vi har en vei å gå som det var sagt, og jeg tenker at det er viktig at man kommer sammen og snakker og blir enige om å ta veien videre. Kliniske studier, er det noe du vil presse på for å få mer av? Ja, det er klart. Kliniske studier. Det ligger jo en handlingsplan på bordet snart i departementet fra helseforetakene, som vi håper det blir noe av. Da. Så det er jo en politisk vilje. Og vi har jo sett en del dokumenter fra Stortinget om at det nå skal samarbeides privat offentlig industri. Vi har en legemiddelmelding og en helsenæringmelding, så det er en klar stallorde fra Stortinget om å jobbe sammen. Interesse er et eksempel på det. Men hvis dere fra deres side skulle spilt inn et ønske til politikerne her, hva er det du ønsker å se, Kjetil, mer av? Vi har jobbet med å få opp den IMPRESS-studien. Vi tror vi får utløst den finansiering som skal til. Jeg lager en stor utlysning for en stor sånn studie i det programmet som er for kliniske studier mellom de regionale helseforetakene. Vi skal ha med alle sykehus som vil nærmest pasienter og hele landet kan få tilgang. Og så tenker vi forbi det, vi skal lage et nasjonalt molekylært tumorboard som kan diskutere sånne pasienter på tvers.
tvers av hele Norge. Og så tenker vi at vi må få det der til å bli en mer permanent struktur på sikt. Vi må ha mer permanente ordninger for finansiering av kliniske studier og sånn, sånn at det ikke er bare case by case, men at det er kanskje det at man får belønning for å rekruttere pasienter til kliniske studier, at det er en del av den ordinære virksomheten i sykehusen i større grad. Det tror jeg kommer i den planen, men det er noe av det vi ønsker oss. Steinar? Det er noe av det samme, men jeg tror at sykehusene og avdelingene må bli målt på det de gjør, at de måles jo på det de gjør i dag, men de må bli målt på kliniske studier, at de faktisk gjør noen kliniske studier og antall pasienter og få finansiering etter det. Sånn skal man gjøre det man blir målt på, og det må endres. Og så er det en del kulturendring som må til. Og det må det være rom og tid og sted, at det må frigjøres tid til at leger og sykepleier kan gjøre dette. Og så tror jeg også i den settingen, slik som vi har i Norge med de gode kreftregistre vi har og gode helsedata, så kan vi spille mer på de helsedataene i en klinisk setting også. Vi må bli flinkere til det. Ja. Og du har vært forskningssjef i kreftregisteret, så dette, hva som ligger der, det vet du mye om. Er det gull der som ikke har tatt ut? Ja, så man sier gjerne at kreftregister i Norge er verdens beste kreftregister, men det er bare det hvis du bruker det. Så ikke så er det ingen som vet om det, og det er klart Impress vi bruker det, Inspire skal bruke det, men jeg tror at man kan også se for seg betalingsordninger, for eksempel i fremtiden, at medikamenter blir, når de er godkjent i Europa, kan finansieres med en gang, og så kan man etterprøve effekten via helseregisteren, det som heter Real World Evidence på nynorsk. Sånn at man kan bruke kreftregisteret mye mer aktivt til å for eksempel da, ta medikamenter i bruk. Og så er det denne godkjenningsordningen da, som en av de kritiske innspillene til det systemet har i dag, er at beslutningsforum som godkjenner nye metoder, de bruker for lang tid. Det er en flaskehals, vil kritikerne si, og det er få, en liten gruppe med mennesker som også leder regionale helseforetak som skal vurdere disse sakene. Og det har ministeren i ditt departement sagt at han vil se nærmere på. Så her må dette skal vurderes. Kan du røpe noe om den? Hvor står det arbeidet? Jeg har ikke noe nytt å røpe om det. Jeg snakket med ministeren før jeg gikk her, og tenker at vi må bare avvente. Vi må vente litt til. Og den evalueringen den kommer etter neste stortingsvalg. Hva vil du gjøre i denne saken? Er det noe du med din fagbakgrunn kan presse på med? Ja, det jeg tenker er jo at det er viktig å holde seg skikkelig oppdatert i fagmiljøene. Hør hva det er dere sier. Bruk de argumentene som dere kommer med. Vær tydelig i budskapene. Det tror jeg er det jeg kan si her i dag. Og så er det et dilemma til som jeg må inn på, for denne persontilpassede behandlingen som vi har fokusert på, den krever jo, altså en innvending der er at vi har ikke dokumentasjon. Og så får du da mulighet til å gå inn i spesifikke kreftformer eller svulster som gir oss store muligheter, men dokumentasjon mangler. Små pasientgrupper, hvordan løser vi det? Det er jo en innebygd greie hvis man skal individtilpasse, og når man har den muligheten til å gjøre avansert molekylær kreftdiagnostikk, sekvensere, gensekvensere kreftsvulst og sammenligne med pasientens ordinære gensekvens og sånn, så er det innebygd at da vil man egentlig ende opp med veldig små, for vi kan skjønne hvorfor har hver enkelt pasient rett. Da ender vi opp med veldig små grupper, så vi vet at dokumentasjonen rundt effekten av medikamenter vært på en del av bruken vil være på mye mindre grupper, så dataene vil være færre, da, kan du si, eller det vil være mindre data for å si at dette er en god bruk av samfunnets midler. Så vi må prøve å kanskje komme til en ordning hvor man kan ta beslutninger tidligere, og heller en gradvis innfasning, og gjøre sånn som Steinar sa, at man henter inn mer data underveis, og hvis dokumentasjonen er bedre, skal man kanskje betale mer. Ja. Senere og så videre, men Hva tenker du om det dilemmaet, Stein? Jo, jeg tror at for det første så må myndighetene som skal evaluere, de må lære seg at endepunktene, de må ha et annet syn på endepunktene i studiene. Det er slutt på den tiden hvor man teller døde og overlevende etter en viss studie. Det må være andre endepunkter som er viktige. Det er det persontilpassmedisin handler om. Og så må man kunne bruke kort tid på å godkjenne, så kan man ha en ordning hvor man følger pasientene gjennom kreftregisteren, og så får man gjøre opp etter 1 eller 2 år og se om det hadde effekt eller ikke. Så vi må få en annen
type betalingsmodell og en annen evalueringsmodell. Den modellen vi har nå ikke rigget for persontilpasset medisin, den rigget for gammeldags medisin, så det det som har endret da. Men det klart, IMPRES-studien jo et eksempel på at man gjør noe med det, og så følger pasientene via kreftregistret til slutt. Tusen takk for at dere stilte opp. Frøydis, du blir med oss litt videre, og før vi skal gjøre den siste økten som handler om trening, så må vi jo spille opp med litt praksis. Yngvar, vær så god. Tusen takk. Jeg tenkte at vi nå skulle gjøre alle sammen en skikkelig tjeneste. Du kommer nå etter disse to minutterne til å få litt bedre holdning. Du med? Ja, det veldig for oss ikke interessert i dette her. Så hvis du kan stå, så lager du en liten bøyg i kne, du legger overkroppen godt fram. Sitter du på stolen, så gjør du det samme, lener deg godt fram. Og så kunne vi nå godt ha hatt en bok av ulik størrelse, samtidig hvor sterk du er, eller vannflaske i hendene. Og så tenker vi at vi er en albatross nå, et voldsomt vingeslag, der du trekker sammen de musklerne som blir mest neglisjert, til og med av det mindretallet som trener, og så skviser vi skulderbladene sammen. Vi ser jo ikke denne muskulaturen så ofte, jeg tror det en av grunnene. Vingeslag opp, og så tenker du nå at en god venn stikker fingrene mellom skulderbladene dine, og de vil du klemme fast. Går vi ned, så kjører vi tre sånne flotte vingeslag til. Dette her er fantastisk å gjøre i arbeidstid, eller om man er på ferie, eller hvor man måtte være. En justerer seg litt, får holdningen litt mer på plass, og kjører en med manualer, eller bøker, eller vannflaske i passende størrelse, så er det klart en byggemuskulatur. Nå får vi først og fremst tak i muskulaturen, og det er gull verdt. De siste tre, de kjører vi litt kjapt. Da er det litt lite oppdrift, så albatrossen trenger å slå litt sjeldent med vingene. En til da. Ja, flott. Ypperlig. Så da har vi kommet litt mer på plass. Jeg har i alle fall fått bedre holdning, ser jeg nå, i speilet som jeg har her, selvsagt. Det vi gjør nå er altså tøya på fremsiden, samtidig som vi får med oss hele baksiden. Når vi sitter fremoverlent, så er noe da som får aller mest juling, fremside skulder og bryst. Vi blir mer og mer fremoverroterte. Hvis ikke vi utjevner det med å styrke baksiden og tøye fremsiden. Så se her. I stolen, eller stående, fortsatt en liten bøyg i kne. Flette hendene sammen, det ser dere der. Og så er det hovedet mot gulvet. Hvis du ikke forstår hovedet, så er det hodet. Og så går hendene mot taket. Er du veldig stiv, så fikser ikke du det nå på et minutt. Da aksepterer du det. Prøv ikke å slite deg ned mot bakken. Det blir som det blir. Og så holder vi nå i 20 sekunder, puster godt, hendene søker taket, hovedet søker gulvet, og vi har 10 sekunder igjen. Dette her er altså så ufattelig godt. Jeg gjør det mange ganger om dagen, jeg er blitt avhengig, jeg vil si det er en positiv avhengighet. Og jeg har blitt, etter passerte 40 for 6 år siden, mye mykere. Ikke veldig mjuk, men mye mjukere enn jeg var før, og det er det det handler om. Så går vi rolig opp nå. Og så kan du, hvis du nå virkelig har fått blod på tann, selvsagt følge denne runden stående mens du fortsetter å jobbe litt med holdning. Bare en idé. Vær så god, Siri. Tusen takk, Yngvar. Og jeg sa tidligere at Yngvar han var junior-Norgesmester i diskos, så jeg kan spe på om at han også var junior-Norgesmester i spyd og kulestøt, Yngvar, det korrekt? Det stemmer. Og det ser vi vel litt av i disse øvelsene, tenker jeg. Og styrke er viktig, tøying er viktig. I det hele tatt, det er belastning å gå igjennom en kreftbehandling. Hvordan ruster pasienten til å være i best mulig form til å takle det. Vi er nå på Akershus universitetssykehus, og her har de tenkt nytt og innført et nytt opplegg. Det skal vi høre om, for de har gode resultater. Og overlege Geir Arne Larsen er med oss. Ta godt imot ham. Velkommen, Geir Arne. Her har dere vært tidlig på ballen, får jeg si. Det passer jo i den settingen vi sitter i nå. Dere har tenkt nytt. Hva er det dere gjør? Altså, tradisjonelt og forenklet så kan man si det at kreftbehandling består jo av en fase med utredning. Så kommer selve behandlingen. Og så har man rehabiliteringsbit og lærings- og mestringsopplæringen av pasientene. I 2017 så ble vi
utfordret på mange måter av et nederlandsk sykehus som hadde endret på det. De hadde flyttet de aspektene som tradisjonelt kom sist, altså lærings- og mestring, fysisk trening og ernæringsveiledning, det hadde de flyttet frem i forløpet til før behandlingen. Og det de kunne vise til var altså at pasientene var vesentlig mer fornøyd fordi de opplevde mindre ventetid. De hadde mer medvirkning i pasientforløpet. De ble ansvarliggjort. De måtte jo gjennom dette treningsopplegget, og de kjente også på at de hadde vesentlig mer samvalg. Så pasientene var kjempefornøyde. Men i tillegg til det, så de altså at komplikasjonsandelen, den sank ganske betraktelig. Det betyr altså at flere pasienter var tilbake til det utgangspunktet de var i før behandlingen, 4 uker etter behandling, vesentlig flere. Og færre pasienter var i behov av reoperasjoner og den store belastningen som det medfører. Og sykehuset opplevde da å bruke mindre ressurser på hver pasient i den forstand at pasientene kunne skrives ut raskere, de hadde færre behov for avansert intervensjon etterpå, så dette var en vinn-vinn-situasjon. Og dette ble vi veldig inspirert av, og det ønsket vi å kopiere og få til her hos oss. Ja, og den kopieringen, den har gitt gode resultater? Det har den. Vi har gjort mange av de samme erfaringene som nederlenderne gjorde. Vi har nå vesentlig høyere tilfredshet blant pasientene våre. De opplever mindre ventetid, mer medvirkning på eget behandlingsforløp, og de har færre komplikasjoner. Men er dette dyrt? Nei, det er ikke det. Det er hverken high-tech medisin eller ressurskrevende. Faktisk så ser vi det at vi bruker totalt sett mindre ressurser på pasientene. Og det betyr at knapphetsressurser i et sykehus som operasjonskapasitet, intensivkapasitet og sengeplasser kan da brukes til andre pasienter. Så et slikt opplegg, Frøylis, det høres ut som en drøm. Ja, det gjør det. Altså, det høres nesten ut som et eventyr. Ja. Det gjør det. Og det er klart at det her er jeg som har jobbet i mange, mange år og vært med i tidligere faser, hvor nettopp det var at du kom inn på sykehuset som kreftpasient og skulle få behandling. Det var liksom da det startet. Og det vi så da var jo at folk som var i fysisk god form, vi så det jo på den tiden der, snakket om 80-tallet og sånt, de kom seg fortere igjennom. De kom seg bedre ut på alle rennene, uavhengig av prognose, egentlig. Ja, har du sett eksempler på at fysisk trening har gjort susen? Ja, det har jeg sett mange ganger. Ja. Ja. Og hvor folk har levd bedre, og vi vet jo at fysisk trening, det handler jo om den psykiske delen som det er snakket om her, som vi peker så godt på. Og i det opplegget her som jeg lett meg inspirere veldig av, det er jo her med at du får en trening Før du starter i behandlingen, og så får du kostholdsveiledning, og så blir du kurset i det du skal gjøre. For det er utgangspunktet for det som skjer etterpå veldig mye bedre. Så det må jeg bare si, altså. Dette veien går for flere. Nå har dere prøvd ut på enkelte pasienter. Vi skal møte en av dem ganske snart. Men er resultatene overførbare til andre enn personer med akkurat kanskje tarmkreft? Ja, jeg tror det. Moderne kreftbehandling er en vesentlig belastning for kroppen, enten det er cellegift man skal få, strålebehandling eller operasjoner av forskjellige typer slag. Og det å bli mentalt trent opp og lært opp i forhold til hva man har i vente, det tror jeg er overførbart. Og det er klart, det å være i fysisk bedre stand, være i ernæringsmessig bedre stand før du skal igjennom en stor og avansert behandling som kreftbehandling er i dag, det tror jeg er overførbart. Men vi må høre hvordan en pasient har opplevd dette her i praksis, og vi har med oss Hanne Garde. Ta godt imot Hanne. Velkommen, Hanne. Du fikk en
veldig spesiell start på dette året, du. 2. januar så fikk du en dramatisk beskjed. Hva var det? Da fikk jeg en kreftdiagnose. Jeg hadde kreft i tarmen. Og det kom ut av det blå? Ja, jeg hadde ikke hatt noen klare indisier på det. Nei. Hva skjedde videre? For du har da, som vi har røpet her allerede, kontakt med dette opplegget som Ahus har i gang. Hva skjedde med det? Etter koloskopien så ble jeg tatt hånd om av en kreftsykepleier umiddelbart. Og det var jo før korona, så jeg fikk litt krem og litt omtanke. Og det hjalp veldig etter å ha fått en sang kalders. For det er jo litt emosjonelt å få en sånn beskjed når man ikke helt er forberedt på det. Så da tok hun tak i meg og bestilte videre blodprøver og satte meg helt inn i videre prosessen. Og så kom dette opplegget som du har hørt litt skissert her, der du visste ikke at du var med på noe spesielt. Nei, det visste jeg overhovedet ikke. Nei. Jeg trodde dette var standard prosedyr, ja. Jeg ble fortalt på alt. Ja. Men slik du opplevde det når du kom inn, hva var det du fikk tilbud om? Først ble jeg møtt med veldig varme av mennesker som visste hva de drev med og snakket med meg som menneske. De opptatt i meg, og de så meg, og det følte jeg veldig betryggende. Og jeg var liksom ikke bare en pasient, jeg var et menneske, et medmenneske, og det følte jeg veldig trygt og godt. Ja. Og de skisserte jo da fort forløpet som jeg skulle gjennom. Fikk begynne med gule lapper, og så fikk jeg beskjed om at dette opplegget som de hadde her på Ahus, som var da spesielt, og som innbefattet da møte med alle involverte, fra kirurg, anestesi, sengepost, ernæringsfysiolog, fysioterapeut, og ikke minst også da et mestringskurs. Alt dette skjer da før du får operasjonen, og her står apparatet klart, ja. Og du blir introdusert for dem. Ja. Ja. Dette er ikke alle som får tilbud om i dag. Hos oss er det det, men det er klart, tradisjonelt så bruker vi lang tid på denne utredningen. Det er mye ikke-medisinsk begrunnet ventetid, ikke minst fordi det er flere avdelinger og divisjoner, nær sagt, som er involvert i dette. Og for å få dette til, så er man nødt til å gå gjennom pasientforløpet og virkelig plukke bort unødvendig ventetid, og man må bort fra skriftlig kommunikasjon over på telefon direkte med pasientene. Ja, for dette er en logistikkoperasjon på høyt nivå? Dette er ganske mye logistikk, og en annen måte enn det vi er vant til å jobbe med, og det i seg selv er utfordrende. Men det er veldig intuitivt. Skal du gjennom en stor belastende operasjon, så er det ikke vanskelig å på en måte sette inn at vi er nødt til å sette pasienten i best mulig stand, både mentalt og fysisk, for å kunne tåle den operasjonen. Så det har vært lett å engasjere folk i dette arbeidet da, med å skulle dette på plass. Men så er det jo også mennesker som har fått en dramatisk beskjed som dere skal ha til å stille opp og trene og gjøre alle mulige ting for å styrke sin egen beredskap for operasjon. Var du i tvil om du skulle være med på dette? For det krever en del av deg. Nei, overhovedet ikke. Dette synes jeg hørte så lovende ut, og det passet meg veldig bra, sånn jeg skulle ha meg som menneske. Ja. Men det måtte ta del i eget løp. Ja. Ja. Men du måtte møte opp? Ja. Hvor mange ganger i vekka? Det var jo forskjellige typer møter man hadde. Man prøvde jo å sy sammen, for eksempel at jeg var på sengepass samtidig som jeg hadde team hos fysioterapeut. Så man var veldig bra sammensatt, da. Så her var det ikke mye bortkastet tid. Nei. Er det alle som tar imot tilbudet? Nei, det er dessverre ikke det, og det er jo, som vi har vært inne på, flere oppmøter på sykehuset enn det tradisjonelle opplegget har vært. Og bor man langt borte fra sykehuset, så er det forbundet med en utfordring å kunne komme seg hit, rett og slett. Så det er ikke alle som ønsker å være med på det. Nei. Og mens vi nå skal snakke litt mer om en plan som dere har lagt frem, Frøydis, så vil jeg gjerne ha en medisinball til trillet inn her, for vi skal ha en liten utfordring til slutt. Og der kommer den på plass. Og jeg må gå på dette med det fysiske. Det er jo mange deler. Det er næring, det er mestringskurs, og det er fysisk trening du har fått tilbud om.
Og så har jo du vært sterkt engasjert i denne nye planen for fysisk trening som regjeringen har lagt fram, eller den er kommet fra regjeringen. Hva sier dere der om trening og kreftbehandling? Først har jeg lyst til å gi honnør til Aktiv mot kreft, for de har jo hele veien bak her jobbet for å få fysisk aktivitet inn i kreftbehandling. Ja. Og inn i behandling generelt. Og 3. juni så ble det skissert en handlingsplan for fysisk aktivitet, som nettopp har det med seg at fysisk aktivitet skal være en del av kreftbehandlingen, så lenge det er faglig forsvarlig. Altså fagfolk må vurdere om det er fornuftig å gjøre det. Mm. Og det at vi som samfunn nå fokuserer mer på det, er positivt. Og som vi har snakket om tidligere, det handler jo både om hva som skjer mentalt, for sånn som du sier, det er ikke bare å få en kreftdiagnose. Og det med å bli syk i det hele tatt, da er det viktig å ha med noe som motiverer syken og gjør den sterkere, i tillegg til den andre veiledningen som hun får. Så vi er veldig stolt av handlingsplanen for fysisk aktivitet. Den har blitt godt tatt imot. Den er ny, den skjer fint ut. Sånn at du får lyst til å gjøre ting. Ja. Og det er jo neste spørsmål. Hvordan skal du få dette til over i praksis? Ja. Det er det neste store spørsmålet som vi må ta. Fordi at det er klart at det her er viktig for alle i Norges land som blir utsatt for alvorlig sykdom. Og fysisk aktivitet vet vi jo er viktig for alle sammen. Og vi ser jo nå at ungdom er mye mindre fysisk aktiv enn tidligere, så vi må jo gjøre noe med det. Og hvordan vi skal få til det, det blir neste steg. Få det ut i verden. Og da har vi jo veldig interessant kompetanse i panelet her på hvordan vi skal få til det. Hvordan skal vi få til det? Få det inn i pakkeforløp i praksis. Jeg tenker jo at denne prinsipielle tilnærmingen i kreftbehandlingen, den burde være standard tilnærming. Og så må det lages lokale varianter. Så vår variant har jo ikke helt lik tarmkreftopplegget i Nederland, men det var det vi fikk til. Og skal vi få til det, så må det regulatoriske myndigheter si at dette må dere gjøre. Sånn som pakkeforløpet i sin tid. Rett og slett stille et krav. Ja. Ja, og det er jobben til politikerne her. Ja, få det inn i pakkeforløpet. Ja. Ja. Yngvar, du har jo trent oss litt her underveis, men det er ikke første gang du er på et pusterom. Du har besøkt de fleste av landets 16 pusterom. Du har vært aktiv mot kreftambassadør i 12 år, og du har møtt veldig mange kreftpasienter. Hva er ditt inntrykk? Hva har gjort mest inntrykk på deg først når det gjelder fysisk trening og kreft? Aller mest inntrykk har nok gjort de gangene jeg har vært med og trenet folk som vet de skal dø innen ganske kort tid, og sett at det gir mening å gjøre det vetle en kan, selv om det kanskje ikke er mye. Kanskje er det sittende, kanskje er det en manual på 1 kilo eller en vannflaske. Men det betyr at minutterne og dagene og vekene en skal leve blir bedre. Dette her har jeg snakket om til mange som er friske også, at det er en lærdom i det. Livet, det blir ikke lenger, men det blir hakket bedre. Og med din erfaring, du har jobbet som kreftsykepleier, du har jobbet i Kreftforeningen. Hva er det som har gjort sterkest inntrykk på deg i den forskningen? Jeg føler det veldig i forhold til at jeg har jobbet med alvorlig syke døende. Og vi har jo sett at de gangene vi har fått det minimalt med fysisk aktivitet for de pasientene, så har det gjort at dagene har blitt litt bedre. Ja. Og så er det de som allerede er godt trent når de kommer i kreftbehandling, for det var du, Hanne. Men den fysiske treningen du fikk tilbud om, hva gjorde den? Var den noe ekstra likevel? Ja, det synes jeg definitivt. Fordi? Jeg følte meg at det var mer relatert til min sykdom. For det var spesifikk trening imot din operasjon? Jeg fikk et individuelt møte med en fysioterapeut, kartla mine fysiske ferdigheter og fant ut hva man skulle trene spesifikt på frem mot kreftoperasjonen. Det var jo ikke så mange ukene. Men hvordan knyttet til tiden best mulig til å trene opp den type muskulatur som jeg ville ha behov for. Ja. Jeg synes det var veldig, veldig flott.
Og hvis du da, nå har du statssekretæren rett overfor deg her, og hvis du skal spille inn ditt ønske for videre forløp, hva vil du at det skal skje i norsk kreftbehandling? Jeg hadde håpet, eller jeg ønsker jo at dette her skal bli en standardisert tilbud som alle som ligger i alle pakkeforløpene, men tilpasset selvfølgelig den enkelte kreftform. Dette med lærings- og mestringsbiten, det har man kjempenytte av uansett hvilket forløp det er, og individuell trening, individuell tilpasset ernæringskorreksjon, om man vil, det skulle jeg ønske ble en del av pakkeforløpet i Norge. Fordi de erfaringene vi har gjort, som jeg har hørt her fra han er en av veldig mange som sier egentlig det samme. Det har blitt veldig godt mottatt. Og vi ser at vi kan bruke helseressursene våre i det spesialiserte sykehuset til flere pasienter, fordi det går bedre med det. Vi har færre komplikasjoner. Da er den ballen spilt over til deg og regjeringen, Frøydis. Så da skal vi skal avrunde nå med en vri der dere skal få være med alle sammen, egentlig. For Yngvar, han har pønsket ut noen øvelser som vi kan gjøre her på slutten. Så, og du som ser på, er med oss på nett, kan være med på. Og da har vi gått gjennom diagnostikk, vi har gått gjennom behandling, og nå sist trening, og vi avslutter bootcampen med trening. Vær så god, Yngvar. Ja, da må jeg rett og slett be deg, Siri, bli sittende. Du er jo kjempesprek, men har en liten skade som det kan skje selv den sprekeste. Så du skal vise deg noen sittende øvelser, mens det kan få lov å reise deg opp. Og da blir det litt sånn som det er på TV-shop da, med en fantastisk gjeng i bakgrunnen av litt forskjellige mennesker, og så er det en trener som står og prater her framfor. Dette her, det er mest utfordrende for deg, Siri Lill. For det vi skal øve på nå, det er litt balanse og bevegelighet. Så vi prøver å få kneet så nær albuen bare begynner, på motsatt siden som du kan. For mange så vil det bare være litt grann, for noen så vil det være mer, og noen klarer å komme helt opp. Så bare, er det ikke det? Ganske tøft når jeg sitter der. Men det er klart, hvis noen nå sitter og blir redde når de ser oss i de lille, så har de et problem som hun sitter på en ball. Det er litt verre. Så altså diagonalt, høyre arm, venstre kne og motsatt. Og så skal vi kjøre 20 sekunder til nå, og da øker vi tempo litt, ikke sant? Så mye som vi kan øke det med. Dette her er jo utrolig lite komplisert, men det kjennes at hva vi gjør når vi ler og vi koser oss, ikke sant? Sånn er det. Kjempeflott. Og så, nå blir det litt verre for oss som står, og du skal da sitte, og så skal du sprinte, som vi gjorde tidligere i dag, 200 meter. Likevel så forestiller vi oss at vi er Usain Bolt. Vi skal gjøre nå disse 200 meter på litt under 20 sekunder. Det velger metode, bare armer, bare bein, sittende, slår ikke helt løs. Ok, klare? Du er klar der hjemme. 20 sekunder nå, innta plassene, klar, og kjør, kom igjen! Oi, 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 dette er strålende, du! Vi suser gjennom svingen nå! Og vi ser målstreken her fremme, det er bare 8 sekunder igjen! Og vi rekker jo å få masse luft i lungen her nå! 3, 2, 1, 8! Glimrende! Dette er verdt å gjøre, ikke det? Jo! Ja. Og jeg vil bare si helt til slutt at om du nå hadde avblåst tanken om en go-tur eller en tur på treningssenteret, kanskje du har fått andre tanker, utnyttet. Sånn er det gjerne, i alle fall erfaringene mine. For en litt innimellom aktivitet tidlig i løpet av dagen, så øker sjansene for det som nesten alle vil. Om en er kreftsyk eller ei, en vil trene, men det er vanskelig å få det til. Hjelp deg selv, gjør innimellom aktivitet. Tusen takk, Yngvar. Og jeg må bare si at likheten med meg og Usain Bolt, det er at begge to er plaget av strekk. Tusen takk skal dere ha, panel og alle som har deltatt, og du som så på. Det var alt ifra Digital Bootcamp for kreftbehandling.